Ja, Iver, som ja, muligens påtroppende ordfører, da, I hvert fall ordførerkandidat for Arbeiderpartiet. Det her blir jo å starte med på scratch, det, bokstavlig talt. Ja, jeg tror vi må nå si at det noe som heter samling I bånd, men nå blir det I hvert fall samling I bånd, fordi at det her alldeles utrolig. Jeg vet ikke hva det, og det jo 70-årsflom, som de sier, ikke 1940. Og det her jo katastrofe. Alt jo ødelagt I sentrum. Butikker, kjøpesenter, alle butikkene, og det mange, og alt det som har skjedd rundt folk som har måttet evakuert med helikopter, så det ikke tro. Så det her blir litt av en oppgave. Du bor jo veldig nært deg selv, og også du privat har blitt rammet I løpet av natta. Ja, jeg våkna med noen rare lyder I totiden og slengte føten frem om senga, og da hadde jeg vatten opp på anklene. Og da steg det så knallfort at bare I løpet av ganske kort tid så var det mannshøgda I vatten I sokken. Så det å bare avskrive. Hva sier folk, hva sier publikum du treffer på nå I dag som ser skadene? Nei, jeg synes at folk nærmest blir målløs og blir gående bare rundt og se. Det jo nesten sånn at den må bruke lang tid på dette siging, for det nesten ikke kan tro det. Så jeg tror at folk må dvele med det og ta det gradvis innover seg. Burde, eller bør kommunen nå på en eller annen måte ha noe psykiatriberedskap som, ja, I tilfelle folk trenger det? Du jo psykolog selv og kjenner til det her mye bedre med folk. Jo, nei, men kommunen har noe det. Kommunen har noe et kriseteam, og som har for så vidt vært involvert litt før I sommer. Og jeg vet jo at kommuneledelsen har opporganisert seg med kriseberedskapen sin. Så det tror jeg blir godt ivaretatt. Men det klart at nå må alle jobbe sammen. For det her en sak som trenger dugnaden I veldig stor grad.